Det viser seg at verdens beste utøvere har en fantastisk balanse. Og det å skape god balanse, det er noe vi alle trenger å øve på. I Rib Academy så har vi skapt det universet for dere. Hvordan er det jeg skal lære å analysere meg selv, for så å kunne bringe det inn til å utføre en bedre balanse på hesteryggen? Uavhengig av hvilket nivå dere er på eller ønsker å komme på, på Rib Academy ligger alt du trenger for å utvikle din egen balanse og bli en bedre rytter.